Da får vi fortsette med neste time. Jeg vet ikke hva de tenker om intervjuet med Maria Berg-Reinertsen. Jeg tykte det var skikkelig interessant. Kunne godt ha holdt på en time til minst. Jeg tykte konklusjonen din var spesielt bra. Altså Bitcoin og Keynes er en bra kombinasjon, fordi det får oss til å stille en god del grunnleggende og viktige spørsmål. Og på sett og vis i Keynes i ånd, han stilte jo, det spørsmålet i Keynes reiser seg interessant, kanskje ikke alltid svaret, men med spørsmålet du får fram. Så ja, dette blir jo da også lagt ut både på Canvas og på YouTube i ettertid. De vil se det på nytt. Og så må jeg må jo reklamere for siste boken til Maria om Keynes, de politiske konsekvensene. Det som jeg ikke fikk nevnt om Maria er jo at hun har jo for det første skrevet flere bøker. Hun har fått Språkrådets språkpris i 2018, så en ting er at hun skriver om interessante ting, men hun skriver også, hun skriver godt. Det er kjekt å lese, så anbefaler absolutt. Og den forrige boken hennes heter Reisen til Bretton Woods, så det handler selvsagt mye om, mest om konferansen i Bretton Woods 1944, men også der og konteksten, det som leder opp til det, de ulike delegatene, diskusjonene undervegs, ja. Det er et kapittel om det i den siste boken også, men det er selvsagt mer utfyllende i den som heter Reisen til Bretton Woods. Anbefaler begge de to hvis de tykte dette var interessant. Så over til det andre temaet i dag, og det er Bitcoin globalisering. Nå skal jeg bare få opp presentasjonen her. Så, da skal vi se den. Det blir litt hopp og sprett i dag, fordi litt repetisjon fra sist, og så litt utdyping av noen ting også, som vi skal se litt på da. Jeg må jo igjen minne om denne masamne spørreundersøkelsen. De har helt sikkert svart. Fortsatt er det mange som ikke har svart da. Men av de svaret jeg har fått inn, så er det tegnet seg et bilde som stemmer med det jeg hadde trodd. Altså, de fleste av dere er ikke studenter ved HVL eller andre universitet og høyskoler. De fleste er utenfor UH-sektoren, slik sett. Nesten 3/4. Og bakgrunnskunnskapen, ikke? Det er jo en slags nesten perfekt, i hvert fall tilnærmet normalfordeling her. Med ganske bra, de fleste av dere har en viss bakgrunnskunnskap, noen har ganske mye, noen har mindre, og det er omtrent like mange som da fordeler seg på 1 og 5. Så enten helt blanke, eller så kan ganske mye om dette, kaller seg eksperter. Så det er jo greit. Arbeidskravet og en påminning. Det blir altså ikke neste vika, men vika deretter. Det er jo siste vika med undervisning. Og da, mandag 15. november, er fristen for innlevering klokka 13.00. Og det er jo fordi at vi kan ta en gjennomgang av oppgaven samme dag.
ikke mange som har levert så langt. Jeg er jo spent på hvor mange som da leverer til slutt, og så da kan gå opp til eksamen. Det vil jo vise seg. Vi begynner å nærme oss slutten på undervisningen og kurset i helhet. Vi har dagens økt som vi i gang med nå, men også har vi to vanlige forelesninger neste vika. For å se litt hvordan det eventuelt kan kombineres med gjest, og om vi da kanskje reduserer på forelesningen. Da får vi se. Men det mandag og fredag neste vika også. Og vika deretter så er det siste vika med forelesning. Det er altså mandag 15. Der vi blant annet går gjennom arbeidsoppgaven, ser kanskje litt på en del andre aktuelle oppgaver. Siste forelesningstime, dobbeltime, blir torsdag 18. november. Altså torsdag, ikke fredag. Og da tror vi må bare ha et ta en åpen, og kalle det åpen dag. Jeg kan jo forberede noen repetisjoner, men det er helst de som bør da spille inn spørsmål og ting de vil ha repetert før eksamen. Og eksamen er da onsdag 1. desember fra 9 til 3, 9 til 15. Digital eksamen, hjemmeeksamen. Husk og bare minne om en ting til arbeidskravet. De må gjerne samarbeide på arbeidskravet. Ingen sjekk at de har svaret likt. Men derimot på eksamen, så vil det bli sjekka. Høgskolen har jo et eget verktøy for å sjekke om det påfallende like besvarelser, og da kan det bli problem. Så der må de ikke samarbeide. De kan bruke alle hjelpemidler bortsett fra at de ikke kan samarbeide. Dagens tema, ja, globalisering. Og så blir neste vika håndtering av kryptovaluta, regulering av kryptovaluta. Ja, det så vi til neste punkt her på lista. Vi skal repetere kort børsvekslingstjeneste og personvern i bitcoin. Før vi går over på bitcoin som globalt fenomen. Det var jo det med børs- og vekslingstjeneste, der vi har børsen som en markedsplass. Du handler med andre på den markedsplassen, du handler ikke med eller mot børsen. I vekslingstjeneste så handler du med vekslingstjeneste. Og innenfor både børs og vekslingstjeneste så kan du ha rene krypto-børser, vekslingstjeneste, og du kan ha både krypto og fiat. Så da er det en mix. Og hybrider finnes det også, så er litt børs, litt vekslingstjeneste. Jeg har tikk i forlengelsen av børs og vekslingstjeneste, så tenkte jeg å si litt mer om det begrepet DeFi, altså desentral finans. Jeg har bare så vidt vært inne på det tidligere, men det er jo en av de store hva skal jeg si da? Det er voldsomt i vinden for tiden. Stor interesse, store summer involvert i dette. Og det har vokst fram på rekordfart i løpet av et år. Så jeg kan si, selv om det kan spores lenger tilbake, så er det særlig 2020-2021, så har det gjennombrottet for desentral finans. Vi kan si at det overordnede mål med DeFi, eller DeFi, er å gjøre alle typer finansielle tjenester tilgjengelige for alle i verden. Alle som har en smarttelefon, som har internettilgang, kan delta i den desentrale finansen og de desentrale finanstjenestene.
Det er basert på smarte kontrakter, altså program som blir lagret vanligvis på Ethereum-blockchain. Finns det også andre blockchain, men det aller meste blir huset, hosted, så det heter på engelsk, blir huset av Ethereum. Og tjenesten kan være for eksempel automatiserte lån. Altså, tjenesten her uten mellomledd, så det automatisering av lån mellom utlåner og låner. Ingen institusjon bak, som sagt. Og så har jeg sett et spørsmål her. Ingen som kontrollerer. Ja, det vel den desentrale finansen kanskje ikke så desentral som vi skulle ønske. Flere eksempel har vist at det ofte sitter folk med tilgang, altså da så på innenfor miljøet blir kalt God mode, altså sitter med rettigheter som gjør at de kan stoppe, starte og sensurere og faktisk ha mer innflytelse enn de kanskje skulle ha hatt da. Så det der med desentraliteten kan settes til spørsmålstegn ved DeFi framstiller seg selv i hvert fall så fullstendig desentralt og uten mellomledd. Koden tilgjengelig for alle. Han ligger jo på blockchain i form av en smartkontrakt. Den kan jo studeres av de som er interesserte, så det transparent. Det globalt fra dag 1. Altså ikke ulikt internett, egentlig. Bare at her har du program, og du har egentlig tjenester, så da tilgjengelig verden over så fort du har lagret smartkontrakten på blockchain. Den vilkårsløs, altså permissionless, både å etablere og for deg som vil delta. Det fullstendig åpent for alle. Det en fordel her med at brukergrensesnittet kan være fleksibelt. Hvis du ikke fornøyd med brukergrensesnittet som er laget opp på en slik smartkontrakt, så kan du lage et nytt. Du kan lage ditt eget hvis du vil da. Så det jo den fleksibiliteten som ligger i denne her DApp eller DApp-verden. Interoperabil blir det påstått, altså det interoperabilitet, men det nok en sannhet med modifikasjoner. Det vel egentlig ikke interoperabilitet slik sett, fordi en smartkontrakt som da i DeFi-tjenester på Ethereum-blockchain kan ikke uten videre brukes på en annen blockchain. Da må det i så fall være kompatibilitet på programtolkingsnivå, altså på EVM-nivå, Ethereum Virtual Machine. Altså, og det jo flere andre blockchain som kompatible med Ethereum på det nivået, men det jo ikke egentlig det vi mener med interoperabilitet. Da. Så den siste der vel ikke helt tilfelle. Store penger involvert i dette. Sist jeg sjekket så det ut at det var opp mot 100 milliarder amerikanske dollar låst fast. Det står last her, men det skal være låst. PowerPoint driver og forandrer det jeg skriver hele tiden. Jeg må se å få skrudd av autokorrektur. Ja, det låst da i DeFi-kontrakten. Noen sentrale begrep i DeFi. Liquidity pool, altså likviditetssamling, hva skal man kalle pool da? Likviditetsbasseng. Det altså reserver og kryptovaluta, og vanligvis i et kryptopar. Så da blir behandlet i smartkontrakten. Altså noen må stille med, på samme måte så i ordinær børsvekslingstjeneste, så må noen stille med likviditet. Noen må ha krypto til rådighet, så kan handles med. Og de som stiller likviditet, de får rente, gebyrrente som betaling.
det är lukrativt och tillby likviditet i detta systemet. Lukrativt, men och att skilja högre risiko än traditionell finansiella tjänste, enten någon aktiefond eller indexfond. Ja. Stabil valuta är så regel en del av valutaparet. Och här ser vi en viktig grund till den stora efterspörseln efter stabil valuta, enten den är Tether eller USDC och andra. Och detta förklarar också de höga räntor som har varit och fortsatt är på inskott och stabil valuta. Det är inte vanligt med räntor på 28-9% på stabil valuta så du tillbyr till enten direkt i slik DeFi-projekt eller att du sätter dig in på en så kallad sparekonto där andra då kan bruka den till likviditet. Vi har också ett begrepp som heter yield farming. Så en slags extra avkastning i DeFi-sammanhang med att flera av DeFi-projekt i dig etablerar en egen token så du då får utbetalt sin del av en mulig avkastning. Det är ju en förutsättning då att det är värdestigning på dig token. Eller att du ja, att det är värt något och du ska växla det in då. Och så är det också spörsmål, hur likvid är det? Så det är en del av hela det här DeFi-universet. Vi har också en viktig ting här som är orakel, alltså oracle. Och det är ett tjänste som hämtar information från det jag kallar den verkliga världen. Alltså kallar det den fysiska världen. Kan vara digital och sånt, men la oss säga hämta information från världen utanför blockchain och så smartkontrakten den existerar på. Detta är ett sårbart punkt för det är möjligt att manipulera och för det bryter ju lite mer av den här elimineringen av mellanled. Så detta kan jag säga är det svaga punkter i koblingen av den fysiska och den digitala världen eller koblingen av blockchain-världen och resten av världen. Orakel är nödvändiga för att få smartkontrakten att fungera. Du må hämta kursinformation, du må hämta källiga upplysningar från omvärlden. Samtidigt är detta som sagt ett sårbart punkt. Det var DeFi, lite mer om decentral finans. Och så var det, vi gick ju igenom en del centrala begrepp innanför valuta, handel, kurs, utveckling. Tänkte jag skulle bara ta upp en som inte vi var inne på. Det är ju det som heter Dead Cat Bounce. Som vi ofta snackar om när det är stora bevegelser i kurser. Det kan vara aktiekurser, det kan vara kryptokurser. Det handlar om kurser generellt och det är ju situationen där du får ett bratt fall i kurs. Och så upplever du att kursen då stiger en god del efterpå. Det är ju vissa villkor och rammer för detta utan att gå in på det. Men för kursen går vidare ner till ett ändå lägre nivå. Detta har man sett många gånger i Bitcoin och andra kryptovalutor. Men jag har sett det många gånger i aktiemarknaden också. Och grunden till uttrycket är ju att själv en död katt vill sprätta lite uppåt när du släpper den ifrån stor nog högde. Och stor nog högde är ju ett stickord här, sant? För det är ju ofta när kursen har bevägat sig upp över lång tid och är på ett ganska högt nivå. Det är då du ofta får slika reaktioner och du får de mönster. Detta är ju, detta är Bitcoin-kurs
kroppsutvikling i siste året, vel, cirka. Og vi har noen tilfeller som nok går inn under denne her dead cat bounce, der vi ser bratt fall, så stiger det opp igjen bort mot halvparten, for å fortsette enda lenger ned. Kan vel sikkert diskutere om alle disse fulle kriterier for dead cat bounce, men i alle fall den første der. Og vi har en her også vel må karakteriseres som dead cat bounce, så den er vel da helt ifra september, ser det ut til. Men dette finner vi mange eksempler på. Ja, vi gikk gjennom personvern. Hvordan få informasjon ut av bitcoin? Mer informasjon enn det som tilsynelatende er der i første øyekast. Og det er da måten din skaffer seg informasjon i bitcoin er ved heuristiske metoder. Vi da kan kalle tommelfingerregler. Altså ikke eksakt nøyaktige opplysninger, men kaller indisier eller ting du legger sammen to og to, og du får fire som regel. Sant? Du kobler informasjon, og med en viss sikkerhet og en viss sannsynlighet så kan du slutte visse ting om dataen du har samlet. Det er altså tolking og ikke harde fakta. Og det viktigste, la oss si, den viktigste heuristikken i bitcoin er knyttet til vekslingsadresse. Vekslingsadressen gir, du kan si den leker mye informasjon, den gir mye informasjon for den som studerer blockchain. Den første heuristikken er også viktig, altså samme input, altså ved å følge transaksjonene her, ifra hva slags ifra output, og så ser du hva input så har gått inn, så følger du det videre bakover, og så samler du sammen i grupper, altså clustering, utifra de opplysningene du får tak i. Vi så på noen typiske bitcoin-transaksjoner. Dette er jo en helt typisk en minimumstransaksjon. Da det er en input, så resulterer det i to output. Så regel er da overføring av bitcoin til en eller annen, noen annen, og den andre output er da vekslingen, altså vekslepoenger, fordi så de vet, så må en ubrukt input, altså ubrukt unspent output transaction ut til XO, så det blir brukt som input. Det må brukes i sin helhet. Akkurat så en pengeseddel må vi bruke hele. Vi kan ikke klippe den i to eller tre. På samme måte i bitcoin. Og vekslingen gir opplysninger til de som er interessert i å finne ut mer. Vi har en egen til mange her, så det kan være typisk for i vekslingstjenester, kan også være typisk for en såkalt mining pool eller gravelaug, der de samler opp betalinger for å spare gebyr. Det samme gjør jo vekslingstjenesten. Om vi har en mange til mange situasjon, så kan indikere en type coin join transaksjon, der du sende bitcoin dine til en smeltedigel eller en tjeneste som rister sammen ulike bitcoin. Altså poenget er å bryte heuristikken i heuristiske opplysninger, heuristisk informasjon. Altså du bryter av bandet som ligger i transaksjonene. En viktig ting når det gjelder den type personvern, så det da er, altså CoinJoin, CoinShare,
Ja, det er ulike typer tjenester her, men prinsippet er det samme, at du skal bryte heuristikken, du blander myntene dine med andre sine. Det er vanskelig å se hvor de kommer ifra. De ulike, du visker rett og slett ut sporet da. En viktig forutsetning for at slike tjenester skal fungere etter hensikten, er jo at det er nok brukere, nok på sett og vis likviditet. Mange nok så tilbyr bitcoin for å delta i slike operasjoner. Hvis ikke, så blir det salgbart og lettere å spore for de som lever og sporer transaksjoner. Gjenbruk av adresse er fy i bitcoin- og kryptosammenheng. Likevel så blir det jo ofte gjort mer av bekvemmelighet. Du har kanskje fast bitcoin-adresse du bruker når du tar imot betalinger, enten det er fra vekslingstjenester eller andre. Og i vekslingstjenester så har du som regel, litt avhengig av hvordan det er sett opp, så har du som regel også i faste adresser, samtidig at det blir nok syndet mye mot denne regelen. Vi har det andre heuristikker. CoinJoin og CoinSwap er jo da de to viktige metodene for å blande og mikse for så vidt bitcoin. Vi var også inne på en viktig oppgradering nå i løpet av november. Den heter Taproot. Og de som har en fullnode, alle oss som har fullnoden, vi må ta stilling til, bør vi oppgradere til den siste versjonen her, så der Taproot blir sett i drift. Vi må ikke, det er jo hele prinsippet i bitcoin, det skal aldri være tvungen oppgradering, så sant den kan unngå det. Det skal være frivillig oppgradering. Og da er det brukeren selv som tar stilling til det. I dette tilfellet så er det gode grunner for å gjøre det, fordi dette er en såpass viktig og grunnleggende endring at vil tro at fullnoden vår blir i bedre stand til å utføre oppgaven enn om vi ikke oppgraderer. Hvis ikke vi oppgraderer, så kan fullnoden fortsatt fungere, men han får ikke med seg mye viktig informasjon, så han blir på en måte litt lurt av det som skjer. Han får ikke med seg hele bildet. Så denne er viktig å oppgradere til. Da er vi over på dagens tema. Mye av dette er hentet fra den vesle Bitcoin-boken. Det er et eget kapittel om Bitcoin og menneskeretter. Og det globale fenomenet er jo mye knytt til menneskeretter. Det er jo ikke bare det. Vi var jo inne på i samtalen med Maria om Bitcoin kan fungere som global reservevaluta, sin oppgjørsvaluta, så er det et interessant globalt spørsmål. Altså Bitcoin kan brukes overalt i verden. Du trenger kun din mobiltelefon og internettilgang. Du kan også bruke Bitcoin via parabol, satellitt. Så du trenger slik sett ikke, du trenger faktisk ikke internettilgang heller. Ikke den tydelige, eller klassiske internettilgangen. Du kan kommunisere med Bitcoin-nettverket ved parabol, satellitt. Firma Blockstream, de har skått opp en satellitt, så da ruta Bitcoin-trafikk. Da kan du laste ned Bitcoin-blockchain og over den. Så du kan i teorien bruke parabolen du bruker til fjernsynet, hvis den også gjør det enda. Og bruker den til Bitcoin også. Det var mer en slags fun fact. Åpen vilkårsløs, da vet vi. Og så lenge du er innenfor Bitcoin-universet, er
ingen personopplysninger nødvendig, ingen KYC, altså kjenn din kunde, kjenn kunden din. Ja, spørsmål om hvor mange fullnoder som finnes. Håkon har gitt opp i detaljer, men dette er de som er synlige for omverdenen. Det finnes jo også de som ikke er synlige, til at da tallet er nok et minimum, så vi kan trygt si at det er minst 12 000 fullnoder, men det er nok i praksis flere. Det er jo vekslingspunktet som er på en måte der myndigheter kan sette inn regulering, og der de setter inn regulering, og det er jo der du må gi fra deg informasjon og bli identifisert. Så lenge vi fortsatt forholder oss til Fiat, så kan ikke vi unngå, kan vi stort sett ikke unngå en identifisering. Ja, spørsmål om bitcoin kan bli en global reservevaluta. Vi var så vidt inne på det. I dag er det jo amerikanske dollar som dominerer fullstendig. Langt mer enn deres både innbyggertall og handel tilsier. Og spørsmål, et viktig spørsmål er jo hva skjer med en gradvis avvikling av oljealderen? Utifra at dollaren i stor grad i dag er knytt til olje. Da er vi inne på den artikkelen som Alex Gladstein skrev om petrodollaren. Og det er jo ikke gitt at dollaren skal ha samme posisjon i en ny energisituasjon, i en ny verden, så å si. Og vi har ikke minst handelskrigen mellom USA og Kina. Kina så er på offensiven og valutamessig, ikke minst med digitale sentralbankpenger. Noe som kan gjøre det lettere for Kina å få handelspartnere til å bruke kinesisk valuta. Det gjenstår jo det å se, da. Men det ligger jo langt före for eksempel USA på det området. Men USA vil vel neppe godta uten videre at Kina skal ta en større del av valuta, ja, at kinesisk valuta skal bli mer dominerende. Den, som vi så på oversikt tidligere, så har jo Kina en ganske liten rolle i verdenshandelen per i dag. Andre ting som kan tilspisse situasjonen ytterligere er jo selvsagt et spørsmål om Taiwan. Det er jo en geopolitisk verkebyll. Altså, det er mange som mener at Kina kommer til å ta over Taiwan. Altså, om vi skal kalle det invasjon. Eller, Kina har jo aldri anerkjent Taiwan i Taiwan er kinesisk, en del av Kina. Det er jo den kinesiske politikken har alltid vært da. Og på Taiwan så har det vært en litt delt oppfatning om tilknytningen til Kina, men jeg tror nok der er det mer og mer skepsis til Kina-spørsmålet. Det har tradisjonelt vært delt i de som har vært forsiktige og vil ha tilnærming med Kina, og de som da er mer for en tydelig separasjon og at Taiwan skal anerkjenne sitt eget land. Dette er en kjempe dilemma og kan tilspisse seg. Så igjen da forsterka, vil jeg si, behovet for en nøytral oppgjørsvaluta, en nøytral reservevaluta. Og
Bitcoin har mye av det som vil være etterspurt i den sammenhengen. Altså, det er en valuta som ingen av stormakten kan bestemme over. Og på samme måte så kan det fungere som en slags lynavleder i den handelskrigen som pågår og som vil og kanskje forsterke seg. Og vi var jo inne på i samtalen med Maria at bitcoin på noen områder kan se oss på så en realisering og en kan ta den posisjonen så Keynes forslag med banker hadde. Keynes sitt forslag gikk jo ikke gjennom det, men han foreslo da på Bretton Woods-konferansen å ha en verdensvaluta, en utjamningsvaluta mellom land. Forskjellen på Keynes sitt forslag og bitcoin er at Keynes mente jo at dette måtte styres politisk, så det var jo en slags planøkonomisk innretning på hans forslag da. Men likevel at banker kun da ble brukt som utjevning mellom land. Altså de som hadde handelsoverskudd og de som hadde handelsunderskudd. For han mente jo at i det lange løpet, altså i lengden var det ikke bra at noen land da hadde stadig overskudd på handelsbalansen og mens andre land og tilsvarende hadde underskott og det hadde en tendens til å forsterke seg. Og han ville jo bruke den utjamningsvalutaen for å regulere bort den misforholdet. Og på samme tid skapa større stabilitet i valutakursen. Ja, vi er på mange måter tilbake til Naval Ravikants definisjon, om du så vil. Når vi snakker om bitcoin og menneskeretter, altså bitcoin er et verktøy for å frigjøre menneskeheten fra oligarker og tyranner. Og så er det forkledd, så blir rik i en fart. Naval Ravikant er en indisk-amerikansk gründer. Verden går på mange måter i feil retning med at vi får stadig flere autoritære styresett. Noe som kan si gjør behovet for bitcoin større, ikke mindre, ved at bitcoin gir deg full kontroll med egne verdier. Bitcoin blir også sett på som verden mot høy inflasjon, og inflasjonsspøkelse er i ferd med å røre på seg. Det er spennende å se hvordan dette utvikler seg. Og ofte er det jo eneste måten å overføre penger til utsette grupper, overvaket grupper, for eksempel opposisjonelle folk som blir trua og styresmakt til andre. Og vi kan si at bitcoin spesielt, altså kryptovaluta, men særlig bitcoin, er en slags garanti mot full overvaking, full økonomisk overvaking. Fordi digitale sentralbankpenger, hvis de kommer, det er et stort hvis her, så vil det ikke gi oss samme anonymitet som norske kroner, altså fysiske kontanter. Om de kan gi oss samme personvern som bitcoin, tviler jeg på, men det er for tidlig å si det. Men så langt er ikke dette blant de mest prioriterte egenskapene sentralbanken diskuterer. Et eksempel fra i tidlig i bitcoin-historien så var WikiLeaks ble innført økonomiske sanksjoner mot WikiLeaks og bitcoin ble brukt så til verdioverføring. Interessant at Satoshi Nakamoto var skeptisk til det, fordi
frykt for at Bitcoin kunne bli angrepet. Altså Bitcoin var for svagt på den tiden og kunne lett ha vært utsett for et større koordinert angrep. Ja. Bitcoin enkelt å transportere over landegrenser. Bitcoin og remittering, viktig remittance. Og at det kan åpne opp for at flere kan delta i global handel. Men ikke bare global, de kan også skaffe seg en bedre liv innenlands ved å få tilgang til økonomiske finansielle tjenester som de ellers ikke vil få tilgang til. Bitcoin som utviklingshjelp er også et interessant aspekt. En av de tiltaket som er mye i vinden nå innenfor utviklingshjelp er jo kontantoverføring, cash transfer. Det har vist seg at å gi folk penger i labben er noe av det som fungerer best. Det fungerer mye bedre enn å rute det gjennom ulike støtteprogram, støtteprosjekt. Gi folk kontanter. De vet best hva de trenger. De vet best hvordan de skal brukes. Det skaper ringvirkninger i lokalsamfunnet. Det er på en måte ikke så merkelig. Det er logisk at det fungerer slik. Og det som ofte blir, eller av og til blir heldet imot, opp imot den metoden, er jo at da sløser jo folk vekk på en gang, så det er ikke lurt å gjøre. All erfaring tilsier at det ikke skjer. De aller fleste bruker pengene de får tildelt på en fornuftig måte. Fornuftig for deg, og de vet best selv hva de trenger. Det var dagens gjennomgang. Litt hopp og sprett var det. Da står det alltid bare å si takk for i dag. God helg. Og så møtes vi mandag, og da mener jeg tema er praktisk bruk av Bitcoin, regulering, ja, litt forskjellige slike ting. Så takk for i dag.